Velkommen tilbake til en ny video av Helt OK. Denne uka er jeg også med meg, Jens Sofie. I dag så skal vi gjøre noe litt annet. Du er jo litt sånn fashion-dame. Og gjennom turnkarrieren min nå, så har vi hatt 4 forskjellige drakter. Oi. Og jeg vil at du skal rangere. Eller gi meg karakter topp 10. Så jeg kommer til å ha en liten sånn der walkway inn og ut fra garderoben. Gøy. Og så skal du fortelle det norske folk hvilken drakt som er kulest. Ok. Fra 1 til 10, som på Skal vi danse. Ok, det er jeg med på. Er du med på? Ja. Og etterpå så skal vi ha en liten styrkekonkurranse. Men først, walkway. Det er det heter, ikke? Catwalk. Catwalk. Er du klar? Ja. Skal du ha litt vann? Jeg vet egentlig ikke hva jeg har forventet, fordi jeg vet liksom ikke hva en turndrakt burde liksom inne. Han er klar. Ok. Jeg likte den, simple, basic, men jeg føler at man kan ha litt mer gøy med en drakt. Så jeg ga den en 7-8, for jeg synes den var classic, basic, men det er potensialet der. Jeg likte en bedre. Nummer 2 var det jo ingenting. Den var jo bare rød med et norsk flagg, og så en blå bukse. Så jeg liker eneren best. Ja. Eller, feil vei. Det er feil vei. Vent da, jeg må begynne. Nå er jeg faktisk veldig spent. En ting som jeg fant ut er at det er slitsomt å skifte fort. Når det kommer til draktene, så har jeg turnet i de 2 første. Jeg har ikke turnet i de 2 siste. Ja, ok. Nå er jeg spent. Ja. Så etter den første, altså det var første drakta, jeg visste liksom ikke helt hva jeg hadde forventet, så jeg kunne ikke liksom sette stand, altså jeg kunne ikke ta veldig høyt på en måte. Der satt du standard da, og så tok du liksom i forhold. Ja. Men den fikk en bra score. Den gjorde det? Den fikk 8. 8? Ja, det er ganske bra score, vil jeg si. Det er dritbra. Ja, jeg liker hvit. Den var basic, men det var liksom noe som skjedde der med det røde og det blå. Skrek til Norge liksom? Skrek og skrek, men jeg synes det var litt sånn low-key. Litt sånn kul, low-key. Ja. 2. Den fikk 6. Der gikk det 2 ned da, bare fordi det var basic. Ja, det var rødt og en blå bukse. Det var ikke så mye mer. Det var litt så er det flagg, rødt litt aggressivt da, men den er litt mer enn Norge, synes jeg. Det er jeg enig i. Og det du ikke vet da, men under på den første drakten så går den sånn, fordi den mens den andre drakten er sånn boxershorts, så det er ganske mye deiligere å ha på. Så det, men i fashion så er det ikke noe. I fashion så, altså, må lide for skjønnheten. Lide for skjønnheten. Ja, 3. Jeg skrev 5/6, bare fordi. Ok, så dårligst hittil? Ja, jeg vet ikke, den er jo mest lik den første. Men jeg vet ikke helt. Jeg bare var litt usikker, men det så litt ut bakfra som en sånn Marius-genser. Litt sånn, ja, det kan jeg si. Hvis du skjønner litt i. Jeg synes den ligner på fotballdrakten til gutta. Siste ga jeg en 7. 7? Ja. Så den første var best? Ja.
Først var best. Den likte jeg best. Da må jeg finne frem. Så du ser den. Den er ikke så digg å ha på seg. Nei, ikke sant. Det går greit da, Nei, det men det er går godt å få den når den er ferdig. Ja. Hva synes du om modell, eller catwalken til Loden? Veldig bra. Jens Sofie, Ja. jeg har planlagt 3 konkurranser. Ja. Jeg får en ganske stor ulempe i de fleste. Ok. Den første, så skal vi stå på hendene. Ja, ikke sant. Men jeg skal stå på bakken med en 15 kilos vektvest. Ja. Du skal stå inntil vegg. Inntil vegg? Oi. Altså, det er liksom mer sånn, ja, ok, ja. Hva tenker du? Jeg vet ikke. Nei, ikke heller. Nei, altså, Jeg for å lagde si den, det var jeg sånn. Jeg vet ikke hvor lenge eller hvor tungt det blir, for jeg klarer aldri å stå så lenge på hendene. Jeg står ikke inntil vegg, liksom. Så, Men å stå inntil vegg er faktisk et veldig bra tips hvis du skal lære det. ja. Og å bruke vegg er ikke noob. Nei. Ikke like noob som å liksom ta seg imot med hendene Nei, når det er man mye ruller og mer sånn. noob, herregud. Det er skikkelig. Ikke tar armene ned da, fordi det er litt sånn noob. Åja. Men da finner jeg vektvesten, og så går jeg bort til den veggen. Vi må finne en vegg. Og så starter vi. Denne vesten her veier 10 kilo. Den er tyngre enn den ser ut, jeg lover. Og så skal jeg stå på henne da, fritt, Ja. mens du skal stå inntil veggen. Shit. Jeg vet ikke hvordan jeg klarer, men jeg må faktisk klare ganske greit. Ja. Hvis jeg vinner her, så blir jeg veldig glad. Ja, det skjønner jeg jo. Jeg blir veldig skuffet hvis jeg taper. Klar, ferdig, gå. Hvordan går det? Bra. Det her var mye tyngre enn jeg trodde det skulle være. Går det bra med deg? Nei. Jeg strammet vesten litt for mye. 20. Ett minutt. Ja, det her er bra, altså. Fy faen. Det er så sjukt, ass. Det er så sjukt, ass. Det verste er at jeg strammet den alt for mye, så jeg fikk sånn... Jeg følte jeg hadde på sånn der... Det er sånn vi hadde på gammeldaget. Oi, nå fikk jeg sånn lavt blodtrykk. Åh, jeg blir skikkelig svimmel. Ok, det er tilbake. Det var tungt. Hva var det som røk Jeg først? står inntil veggen og... Var det som... Var det Jeg tror jeg begynte liksom å skjelve litt, og så liksom... skuldrene? Ja, jeg tror det er nesten skuldrene. Men du klarte det nytt? Ja, inntil vegg. Det er tungt. Ja. Hvis man ikke gjør det ofte, så er det... Sant. Der står du med 10 kilos vekt uten noen ting, og så... Neste nå, så skal vi finne ut... Der er det ikke noe ulempe til meg. Vi skal finne ut hvem som har best balanse. Ja. Så vi skal opp på bommen, Ja. og så forklarer jeg resten der. Ikke sant. Så 1-0 til meg. Søren, jeg glemte det. I konkurranse nummer 2 nå, så skal vi da finne ut hvem som har best balanse. Vi skal stå på bommen her. Den er 10 cm bred. Veldig lite. Jentene gjør syke ting på det. Vi skal ikke gjøre så mye syke ting. Vi skal bruke de her. Dette er dine våpen. Og så håper jeg ikke det er noe sykdom med dette, fordi de her er ganske nødvendig. Og så skal vi stå opp og balansere. Og så skal vi bruke det til å slå hverandre ned. Og så er det førstemann til 3. Ja, først man til 3 eller best av 3? Du kan velge. Ja, da må jeg se om hvor bra jeg gjør det. Nei, du må velge nå. Ok, best av 3. Best av 3? Ja. Hvordan føles det? Greit. Og så er det jo over 1 meter ned der. Så høyden har litt å si. Det er hardt gulv som gjør vondt å falle på. Man kan skade seg hvis man faller. Get ready for the next battle. Det hadde vært kult om vi hadde sånn flammer under og sånt. Ready? Fight! Ja, det er det fint, ok? Åh. Nei! Ready? Fight! Jeg er så redd nå.
skjer her? Ready? Fight! Sånn fairy. Søren, altså. Vet du hva? Men her hadde jeg en Jeg sjanse. ble redd for å tape her. Fordi du var god. Ikke god nok. Nei, men du kan holde tilbake. Vi har heldigvis en til. Siste øvelsen her, så skal vi henge i skranken her. Du skal få henge med 2 armer. Eller armer. 2 hender. Ja. Mens jeg skal henge med igjen. Ja. Også veldig usikker på om det er rettferdig, jeg vet ikke. Ikke jeg heller. Jeg har ikke prøvd det. Så får vi bare gunne på. Klar, Ferdig. og Bra samtale mens da. Det gjør så sykt vondt. hvor er det du er størst? Er det Instagram eller TikTok? Eller er det YouTube? Det er faktisk TikTok. Det er det. Ja. Hvor mange følgere har du der? Skulle... Over 300 000. Det er mye. Du da? På TikTok? Jeg er litt på TikTok, men jeg er ikke så veldig aktiv. Jeg har ikke forstått det helt. Men jeg tror jeg er på... Nå begynner det å bli vondt her. Ja, veldig. Men jeg tror jeg har 7000 her. Ja, det er det vondt. Åh. Det verste er at jeg burde ikke ha så vondt når du... Jeg får ikke opp hånda. Jeg får det ikke opp. Det er litt... Problemet også er at når vi turner så får vi sånn bra hud her. Men jeg har hatt sommer nå og badet masse. Så jeg mistet alt. Der trodde jeg skulle holde mye lenger. Har du vondere enn meg, tror du? Nei, jeg tror du har vondest. Kunne holdt lenger da. Eller de gjorde veldig vondt, men jeg trodde jeg skulle slippe før. Men så tenkte jeg, ok, hvis det ikke blir så mye vondere enn det her, så kan jeg holde i hvert fall litt til. Men... Okay. Nei, fordi jeg hadde ikke sjans altså, på slutten her. Og når jeg kom på fingrene, så var det 2 sekunder. Tusen takk for at dere så på. Takk til deg for at du kom. Takk for at du blir med. Det har vært veldig gøy. Sørg for at dere liker og kommenterer, og ikke minst subscriber. Og så ses vi i neste video.